en del filmer fra videnskapen også, hva det mener, hva som er bevissthet. Det er litt annerledes i forhold til den måten jeg vil forklare det selv på nå i kveld, på en måte, så jeg ikke... La meg si, i cirka 30 år så jeg holdt på å studere hva liv er for noe, for å si sånn, så jeg kom inn under... La meg si det på en annen måte, jeg er fra, la meg si, det fundamentelle tingene som er med det her med Bibelen og det her greiene, men det fant jeg ut etter hvert, det er heller ikke mål. Og så havnet jeg over i Østens filosofi, jeg fant det mye interessant i Iran, og så havnet jeg inn i noe som heter teosofi. Så jeg holder på med å studere dette her med livet, hva er liv for noe, og bevissthet og så videre, i cirka 30 år, tror jeg nå etter hvert. Så er det ikke mer enn, er det 3 år siden du, Robert, spurte meg om jeg hadde lyst til å være formann i UFO Rogaland. Og det gikk halvt år, jeg vil ha halvt år på meg til å finne ut om jeg ville, finne ut av om jeg ville det. Men jeg følte at det lå en utfordring her som jeg ikke har vært oppi før. Så jeg sa bare ja da i den stunden. For selv om jeg studerte teosofi i 15 år, de kaller det for esoterisk filosofi, så tror jeg det er mye av det samme jeg er. Bare at det blir tolket forskjellig. Dette med da kaller for UFO her, lysfenomen og så videre. De kaller det innenfor det var rike og store hvite broderskap og mestrene og så videre og så videre. De snakker om energi og lys, de er jo bevissthet og så videre og så videre. Jeg ser det at når jeg går inn på nyere vitenskap, nyere vitenskap og sånn som det, så begynner de jo nå å snakke om universet vårt. Det er ikke noe annet enn en stor bevissthet. For Einstein sa jo det for snart 100 år siden at alt er energi. Det var jo sensasjon at det skal kalles for energi. Men det som er litt merkelig med det på en måte, det er at før vores tidsregning så snakket Østen om at alt er energi og bevissthet. Men hvor i dundatten fikk de det ifra? Og hvorfor har vi bare visst om det i de siste 100 årene? Jeg setter spørsmål litt på sånne ting som det. Jeg lurer på om vi har gjennom noe sånn eliminati-greier, eliminator, eller hva det heter for noe. Der vi blir liksom bare programmert inn for boka det uttrykket der til å tro og forstå det som eventuelt regjeringene sier, eller det skolene sier, og så videre. Jeg er litt en sånn en kar som på en måte ikke aksepterer det som de sier der. For jeg ser at det har vært en del ting fra gammelt av som ikke lar seg forklare på en sånn måte som vitenskapen legger det frem på. Jeg synes sånne ting er voldsomt spennende. Det ser vi voldsomt godt i disse her bildene. Herrene. Hvordan i helsikken, det der, jeg vet ikke hvor gammelt det er, men han, sveitseren, hva heter han som skrev disse her bøkene om UFO-greiene og så videre, kommer ikke på. Denneken, ja, stemmer det. Han har i sin bok så blant annet den der bildet der. Og hvor gammelt det bildet der er, det er i hvert fall såpass gammelt, det er ikke til nyere tider i hvert fall. Men hvordan i dundatten kunne vi vite om at det så ut sånn som dette her, uten at vi hadde forståelse for at det kunne være et menneske som gjerne hadde en romdrakt på seg. Det der med det forbasket romdrakt og herrene, den går jo igjen og igjen. Det samme er med denne karen her også. Og den traven herrene, den henger nede i en kirke, jeg tror det var nede i Portugal. Hva er det vi visste om, som vi ikke har fått visst om, ikke? Hvis du bare tenker kristendommen da. Hvorfor henger den karen der andre, både med støvler, alt ihop på seg her andre, sånn som vi ser på en måte da, at de påstår at mennesker var på månen. Da er det jo sånne fotavtrykk så den støvlen der viser. Det er jo mange hundre år gammel, sier de. Hæ? Mener de det? Ok. Jeg gir meg meg gang. Men uansett så er det før 1900, og før vi begynte med romferten med EU. Sammen med denne traven her EU, så er jeg inne i hjelm. Hvordan sitter hun dette hvis du gjør om? Hadde de motorcykler på den tiden? Nei, så kjeller det. Altså det er ting, det samme her, det er han nede i pyramiden EU.
Altså, hvordan kan det ha seg at de lagde denne herren, og så ligner det så grelle på helikopter? Jeg stiller spørsmål om sånne ting som det der, Anna. Denne her rautraven, det er jo moderne romdrakt. Og hva skal man kalle det der for noe? Jeg vil også kalle det for romdrakt, jeg vil ikke kalle det for en hund i hvert fall. Så, og det samme er det som har vært funnet tegnet inn i hulen. Jeg vet det er noen der i Frankrike, jeg vet ikke om det er fra Frankrike og så videre, men det ligner ufattelig på en UFO. Her er vi samme karen igjen. Jeg går bare fort gjennom da. Og hva er dette her for noe? Så jeg sier, er det en UFO? Er det en romdrakt igjen? Er det romahålet der som de kaller noen? Og er det sigargreiene som de snakker om UFO, det her andre? Altså, det er for mange ting som hører til en tid, så ikke de skulle vite om dette sånne ting. Og dermed så, det liksom er dette bildet som de fikk ned. Jeg tror det var amerikanerne som sendte ut. Altså, jeg tror det er cirka, hvis du tar en vei utover, så gikk det 12,5 år, eller cirka da 24-25 år frem og tilbake. Men det punktet der, når de vet da at det er så langt ut og så langt tilbake igjen, så bør de vite hvor de fått ifra på en måte. Det ligger jo i nærheten av oss, tror jeg. At vi får den ned på en, eller som på jæren kaller det for kjelver, men det er jo en åker dette her, Anna. Og det er jo mange av dere kjenner til dette greiene. Og det er jo hvor du tolker den skjeve og så videre. Jeg synes at... Hæ? Ja, du skulle... Ja. Skal vi se... Skal jeg gå... Nei, da gjorde jeg noe feil. Nå må jeg gå og finne det på nytt igjen, denne greiene. Sven Kåre foredrag. Skal vi se, der er vi da. Men jeg vil først også, skal vi se, hvor F står film. Jeg vil at vi skal, sånn at dere forstår at det ikke bare noe som jeg har funnet noe her, noe kvetig og pletig, og så vil jeg kjøre noen film der de snakker om dette med bevissthet, hvordan det her kan oppleves. Jeg synes denne filmen, jeg har kjørt den før her i UFO Rogaland, men jeg føler det på en måte at den blir aldri kjørt for mye. At jeg skulle ikke ha gjort, jeg skulle bare åpne den rett inn her i den der traven der. Skal vi se om jeg er klar for det opp før det blir tull ut av det. Consciousness, creativity in the brain, and if you have a golf ball size consciousness, when you read a book, you'll have a golf ball size understanding. When you look out, a golf ball size awareness, and when you wake up in the morning, a golf ball size wakefulness. But if you could expand that consciousness, then you read the book, more understanding. You look out, more awareness, and when you wake up, more wakefulness. It's consciousness. And there's an ocean of pure, vibrant consciousness inside each one of us. And it's right at the source and base of mind, right at the source of thought, and it's also at the source of all matter. There is no matter as such. All matter originates and exists only by virtue of a force which brings the particle of an atom to vibration and holds this most minute solar system of the atom together. Dette er i grunnen ting som de har sagt i Østen, mange tusen år før vår tidsregning. Hvorfor har ikke vi fått visst om dette? Hvorfor har det vært neglisjert? Hvorfor har vi hatt 2000 år med kristendommen? Er det noen som heter Illuminati? Illuminato, eller hva det kalles for noe? Jeg er litt redd for at vi blir styrte av noen som vil at vi skal være toskne. Altså, hvis vi da går ut ifra det som de påstår under vitenskapen, at alt er bevissthet,
så vil jeg ta opp en film her, altså ifra de vediske skriftene, der en forteller om de forskjellige UFO, eller Vimanas, stjernemennesene, kaller det for hva han vil, prøver seg å få ut av hva han prøver å si. Jeg sier ikke at det er noe sannhet, det er det de påstår og så videre, men jeg sier det er et grevla godt refleksjonsforhold til å jobbe videre med. Jeg vil også i løpet av kvelden prøve å komme inn på hvor henne kan vi finne dette greien som de snakker. Jeg tror det er 3 eller 4 forskjellige nivåer på da, på de UFO-fenomenene. Men jeg vil også komme inn på det litt senere, at teosofien snakker om at det jeg tror det er 60 millioner forskjellige monader på en måte. Det er monader, det betyr liksom på en måte at vi som mennesker eller som vesenet her på jorda er en monade som er i utvikling. At det finnes 60 millioner andre også. I Østen her sier jeg at ut i universet er det 8.400.000 forskjellige livsarter ut i universet, med en av de. Av de 400. Da eksisterer det 399 andre som ligner på oss. 1000. De sier jo blant annet da at vi som bevissthet inne i universet, så de i utgangspunktet kaller for Brahm. At det er en bevissthet, det er en kjempestor bevissthet. Så vi vandrer inn i dette her, og de sier at vi vandrer her på grunn av det å oppleve de forskjellige inkarnasjonene, som man sier, eller forskjellige livsformene, bare på grunn av at vi skal lære til å forstå hva ordet bra med, eller den store bevissten universet er for noe. Nå kommer jeg inn på allerede ting som jeg har notert på arket litt senere, men vi kjører denne her også for å si en standard for hva vi skal prøve å drøse om litt senere. Så vi kan hive den litt ut. Det var grevlig lenge siden. Sånn skal jeg høpe litt til. Det er endelig hjemme. Can you describe Triloka a little more? Triloka? Yeah. Triloka. Triloka just means the three worlds. It means basically the middle world, the earthly plane, the hellish plane, and the heavenly plane. Yeah, this is universal. Every serious culture pretty much agrees with this idea of the cosmos, at least spiritually, that you have the earthly plane, in which, of course, we have essentially what we know of here, individuals who have physical bodies, who can tend to be either good or bad, you know. Human beings have the ability to be in their nature, either hellish or heavenly, you know. Either Asuric or Daivik, you know. But then you have hellish realms in which things are just very bad. And you have several different kinds of hellish realms, patalas. You have these several different hellish realms. They differ in that some are just hellish in that there is simply suffering, but some of them are hellish in that they're actually quite advanced. But the individuals who live there are demonic in nature. So there are some hellish realms that technologically are much more advanced than what we have on Earth.
You know, many of, you know, not to sound new agey, but this is true. You know, this is absolutely true. Not all, but several of the UFOs who people see come from these hellish realms. Not all of them. But the so-called greys and reptilians. Ikke kører automatisk, tar dem manuelt. You know, they have very advanced technology, but very demonic technology. They're the people who, you know, they're the ones who capture people and do horrible experiments on them. Then finally, there are the heavenly realms, the realms of the devas. They also visit us sometimes. They also sometimes appear in what are called UFOs. Of course, they're not, because in this case, these are not mechanical vehicles. You know, they are actually very, very subtle vehicles. So they use the opposite form of technology from the demonic beings. You know, they, rather than using a lot of metal and very mechanistic sort of technology, the devas use very subtle mantric technology, among other types of subtle technologies. But those are the three realms. It all exists within material. Yes, yeah. This is all within the within each material universe. So in our universe, for example, all of which is really the material universe within the material realm, you have these three planes: hellish, and then earthly plane, middle plane, and then the heavenly plane. And is that reflected in the first line in the Gayatri Mantra? Gayatri Mantra, yes. Okay. Yeah. Except except for the hellish planes. Those aren't mentioned because you so we don't want to go to the hellish planes. So it begins from the earth on up. Mm-hmm. Yeah, and of course it would be inauspicious and without meaning to mention the hellish planes. Mm-hmm. Yeah. You wouldn't invite the light to the hellish planes. No. No. So if you say Triloka, that's like saying the material realm. Yes. Yeah. All materiality. The entire universe, yes. The entire universe. Yeah, loka is just one realm. Sometimes it's translated as planet. But loka can mean either literally one planet, you know, or it can mean a realm of several different planets. You know, just means location. Yeah. Location can be the spot or everywhere. Mm-hmm. Yeah. So for here, there are several terms. Manushya loka is one. You know, the middle earth, not to sound like Lord of the Rings, but yes, this is, you know, the earthly realm. And this is not the only planet like this. There are several. Det er ikke plads længere fremme, hvis der er problemer med lyset bag dig. Så bare kom og sæt lidt længere fremme. Some a little bit less advanced, some a little bit more advanced. So again, not to get into ufology too much, but the Nordics, for example, are Manushyas. They are human beings, but they are more advanced than us. You know, you've heard of the Nordic aliens. Mm-hmm. You know, there are different kinds of aliens. There are the Greys, the Reptilians. There are the Nordics. The Nordics are human beings, but they're definitely more advanced than us, both spiritually, but also technologically, in the good sense of technology. They're almost in between us and the Devas. The aliens have the same dilemma we do. They need any technology or tool that they possess. It's a matter of what they do with it. Mm-hmm. Yeah. Yeah, it's interesting. Fundamentally, when you look at any intelligent being, they face the same issues that we do. You know, even asuras. See, this is the thing. Regardless of what sort of being you're talking about, there are always exceptions. So we have seen throughout the Shastra that there have been asuras who have been good. And then conversely, we have seen that there have been a few devas who made mistakes. Like Indra, for example, is the most famous of them. He made many mistakes. You know, and the greatest of which was he offended Krishna. He made the very big mistake 5,200 years ago. It's interesting. We could talk about this forever, but it's interesting how you can directly parallel what is in the scripture with what happens historically in reality, because they are really non-different. Even scholars have noticed this, that, scholars will say, you know, meaning Indologists, oh, it's so interesting that 5,000 years, 4,000 years ago, it used to be that Indra seemed to be the main god, and now no one pays attention to Indra anymore. Now he's been... Jeg tror mest at jeg går bare videre, men dere har fått en innblikk i at de visste om ting før. Og det så...
Jeg tager ikke op dette her bare på grund af at det her noget. Jeg tog det jo ud fra det vediske skrifter, eller kan sige østens filosofi. Jeg tager det ikke på grund af det østens filosofi, men jeg tager det på grund af det informationsforhold. I tung natten vidste jeg om dette her greiene. Og det ser ud som at en del af de ting, som de har påstått op gjennom tiden, det var noe i det. Det samme med at, som sagt, at de sa voldsomt tillit at alt er atom. Hvis du går ned i atom og sier det på en måte, så finner du ingenting. Hva sier videnskapen nå? Det er tomt. Altså, jeg tror på en måte at det atom er i seg selv. La meg si på en annen måte først, jeg begynner med noe annet. Kan du se tankene mine før jeg forteller hva jeg sier? Kan du se følelsene mine? Ingen som kan se dem. Men du ser bare resultatet av det. Jeg gjør det for at en del atomer har samme kvalitetene, for min egen del. At det er strukturforhold som vi forholder oss til. Og så danner seg i våres bevissthet. Og dermed så opplever vi det som opplever materie på den måten. Og vi opplever materie på denne måten for grunn av at vi har ikke nok forståelse om det. Jeg tror at vi er herrene på en måte for oss å lære å forstå og videreutvikle oss. På samme måte som vitenskapen har sagt at vi stammer fra steinalderen og enda lenger tilbake, så har vi evolusjonert oss fremover. Men det er bevisstheten som har gjort det. Det er ikke kroppen. Kroppen er bare produkt av bevisstheten. Og bevisstheten har behov for å lære det å forstå. Men akkurat det med bevissthet, så snakker jeg bare litt sånn glatt over akkurat nå. Jeg har litt mer refleksjon om han. Selv om den refleksjonen som vil komme frem, jeg er ikke helt enig med han. Men jeg synes han er ganske god til å ha et plateau til å stå på, for å si sånn, og det bygger videre på. Skal vi se hvor mye har råd jeg kan få til igjen på denne PC-en her, uten at jeg gir for mye tull. Jeg tror jeg vil hoppe over på tesofiskjemaen, så jeg er ferdig til herrene. Ok, nå tar jeg opp det som allerede vi har vært inne på Einsteins relativitetsteori, der at alt er energi. Men det er litt interessant på en måte, jeg synes det er her nede, og det er fra David Bohm, han heter. Det fysiske materie er lys, stoff, er fortettet lys i mønster. Det er jo bare på en annen måte de sier det på. Det er et mønster, det er et strukturforhold som vi forholder seg til. Vi har et bevissthetsforhold, så jeg kaller det på en måte at du kan se på deg som at det er en, jeg vil ikke bare kalle det for en speil på en måte, men det ligger inne som vibrerer. Og det skaper det aktivitetsforholdet, eller den vibrasjonen som gjør det, at vi på en måte her connection, eller samsvar til denne verden som vi lever i nå. Hvis den bevisstheten blir større og større og større, så får en helt annen vibrasjonsforhold, en helt annen forståelse, og du opplever en helt annen verden. Jeg tror det kan forklare så enkelt som det på en måte. Skal vi se. Ja, jeg... Det der her med evolusjon, jeg synes det var litt tidlig til å komme inn på han, de fire energilegemene. Ja, her er vi noe interessant. De sier jo det, som sagt, vi har denne fysiske kroppen, så har vi det eteriske legeme, og så har vi noe det astrale legeme, så i utgangspunktet skal jeg forklare hvordan fort det er følelsene våre, og så har du det mentale legeme, tankeenergien våre. Det energifeltet som de tegnet herren på en måte ligger utenfor oss. Det er jo de som er synske, som påstår at de ser disse her tingene. Energigreiene. Og de sier det at de som kaller seg for mestre på en måte, så forstår dette og har en større innsikt enn det som er her. De sier det at menneskene ser deg på den måten der alltid det kommer de lyser, kommer hva slags energifarger som kommer ut av det. Men så de ser det ikke på liksom bare kroppen på oss, men de ser det på oss. Vi kan jo kjenne at noen gjør så vel det å være sammen, mens andre har du store problemer med å være sammen. Det er noe med dette energiforholdet som er utøver. Denne totaliteten, jeg kan allerede nevne det, vi kan kalle det for personligheten vår, men de kaller det
hatt og datt hadde fyllert den ut av ordet der andre. Kausallegema. Det, jeg tror det jeg for min del at dette kausallegema er det som folk på en måte blir tokne opp i UFO. Så er det det som blir tokne ut av oss. Det er energien, vi kan si energilegemene våre oss, som blir tokne ut av oss. Det er det som opprinner til oss, sier de. Vi som kropp her på en måte er bare et forhold som vi på en måte opplever det hvem vi er. Virkelig. Hvis det ikke hadde bare vært ren energi, og levde i astral og følge og tankelegemer og så videre, så kunne jeg gi gjennom vegger og gjennom alt jobber. Jeg hadde ikke fått opplevd noen ting. Men så lenge jeg er i kroppen, så jeg må forholde meg til utifra den personligheten som jeg er, så lærer jeg til å forstå hva det energilegemer, den bevisstheten som jeg er, hva det står for. Og dermed så har du med denne opplevelsen med å være i en kropp, tror jeg for deg. Sånn som jeg har forstått når jeg holder på med dette greiene. Vitenskapen den snakker om at det er noe med arv og miljø. Men det som er litt interessant, kan arv og miljø forklare forskjellen på menneskene? Noen kan forstå seg på for eksempel matematikk, mens andre har problemer med togangen. Noen kan synge, mens andre kan ikke holde en ren tone. Er klokskap arveligt? Er bevissthet arveligt? Frembringes bevissthet av hjernen, og dermed er bevissthet arveligt. Johann Sebastian Bach har helsike på navn. Her er arv og miljø på topp, men ingen av barna var i nærheten av hans musikalske evner. De var kanskje brukbare musikere, men de kom aldri opp på hans nivå. Han hadde 20 barn, 11 sønner og 8 piker. Nei, 9 piker, står det. Det var den myten. Altså, jeg synes det er gode refleksjoner, jeg for min del. De har voldsomt lett vitenskapsfolk og alle de som forholder seg til vitenskapelige ting, at jo, det er arv og miljø, og det her med blæ, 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 og så videre. Men jeg tror ikke det er så enkelt. Kan jeg se ut med lykter nå? Jeg så det var et lys og flyver. Ja, jeg er enig i det. Ja. Det samme, her er det ting som jeg har prøvd på en måte å gå inn i atomtinget her, så de har vist det og så videre. De har det periodiske system bak i herrene og så videre. Jeg tror det på en måte at vi som menneske stammer, som sagt, vi er sammensett fra dette periodiske systemet. Det har dannet en, la meg kalle det, energifrekvens. Stjernemennesker, andre mennesker i universet har en annen sammensetning. På samme måte som vi har fisk, det er ikke menneskene i havet, men det er liv i havet. Det samme fenomenet skjer utover i universet som vi har her på denne jorda, med at det eksisterer liv i havet. Det er en helt andre sammensetning, fisken, enn det som vi har. Det er ikke verre. Det er bare å se litt rundt omkring også. Og så unnskyld at jeg bruker uttrykket logikken. Jeg tror det er at hele universet, som sagt, er fullt av forskjellige energifrekvenser. Akkurat på samme måte når du har TV. Du har mange program. Mange kanaler. Men det ligger ikke på en kanal alltid sammen. Du hadde vært forvirret alltid sammen. Det separerte kanaler alltid sammen. Du bare switcher med det. Du får råpt de forskjellige kanal BBC eller hva det skal være for noe, en helt annen frekvens. Sånn ligger stjernemenneskene eller livet i universet på forskjellige frekvenser, der på en måte bevisstheten er en større forståelse. Vi har ikke noe sjanse til å kunne forstå. Vi kaller det bare for magi på en måte, det som de holder på med, som er en naturlig ting. Men jeg tror det er på en måte at vi kan sammenligne dette her med å si det at har du vært en plass? Har du vært i Amerika? Så kan du minnes. Du kan få det bildet fram voldsomt naturlig på en måte.
dette er noe av det som vi før eller senere kommer til å utvikle seg mot, som på en måte gjør det at vi kan få kontroll over energien, det på en du kan selv plassere deg med ditt astrallegeme, energilegeme, der du har vært, på grunn av du vet om det. Jeg tror stjernemenneskene, en del stjernemennesker, ikke alt, men jeg tror de stemmer for oss. De har vært her før, de har løpet før også, og vi kommer bare tiltene sitte på. Det vil alltid være noen etter oss også. Men vi vandrer videre før eller senere i vår utvikling. Det er ingen begynnelse og ingen slutt i dette her greiene. Det er så i teosofien da, de snakker om at vi har dette her fysiske plan. Og så har du på neste plan over der igjen, så da har du følelsene, det er litt mer subtile her, sier de måter. Og så har vi tankelegeme. Så over der så har vi det som de kaller for sjel. Jeg liker ikke ordentlig det ordet der. På grunn av det jeg føler religionen og alt det der greiene ødelagt. Men altså den høyere form for bevissthet. Men det er litt på silingen, det er jo de kaller det for det. Over sjeler igjen, så er det en naturlig ting som kommer etterpå. Det de kaller her for buddhisk plan, men det er ingenting med Buddha gjør. Det her med at det her står det for så vidt kjærlighet, men jeg kaller det balanse og harmoni. Den gang du balanserer, harmoniserer disse her energiene med følelsene, sinnet vårt, forståelsen, tanken vårt, ikke færre opp i et vanvittig sinne, og så videre, så har du et større kraftfelt til å håndtere og forståelse, og så videre. Dette er et voldsomt kjent fenomen, blant annet, for eksempel, hvis du kommer ut fra ulykke, er du i panikkforhold, så er det ingenting der å gjøre. Du må roe deg ned. Du må få oversikt over dette igjen. Til mer og mer klare på en måte å få oversikt over livet, over det som skjer med oss i hverdagen, til enhver tid, til større blir vi. De snakker da om 7 nivåer oppover. Jeg skal ikke gå for mye inn på dette her, jeg skal bare lufte det sånn litt og litt av gangen. Sist gang jeg gjorde dette her, jeg gjorde det første år jeg var formann. Ingen forstod der ute hva jeg snakket om. Jeg skal prøve på måten å ta det litt tåligere, ikke ta det så voldsomt kjapt. Men en bruker mange ganger tall for å forklare de forskjellige nivåer. På grunn av at når du kommer inn på ord, så har mange ganger, det sier jeg allerede inne på, at ordet har vært brukt før, og ordet har vært rett og slett det jeg kaller for misbrukt på en måte. Det blir for mye, jeg kaller det religion i det på en måte. Altså religion i seg selv er grei nok den, men det er den måten som er på en måte, la meg si, har vært hjernevasket selv under kristendommen. Så er så mye nonsen i, men allikevel ord i seg selv, hvis du hadde bare brukt det på den rette måten i for dag av, så hadde du også på rette plassen med en gang. Men så lenge det har vært brukt skjevt, så har vi dårlige erindringer om de forskjellige tingene. Og dermed så liker jeg mange ganger heller å bruke tall, for det er et nøytralt forhold til det. Ja, jeg kan godt snu på den og så begynne å vise litt. Skal vi se hvis jeg får denne traven til og så vri seg. Roter. Skal den veien der. Altså, de snakker, de bruker jo ord. Her er det som jeg var inne på. Og ordet i seg selv, ikke jeg brytt meg så vanvittig mye om, men jeg vil i god utgangspunkt forstå forklaringen bak ordet. Hvis de snakker om treenighet. Det der 1, 2, 3, tallet 3, det går igjen i møye. Hvis jeg sier Per og Paul og Jemegen, kan det ligge bak forklaringen på sånne ting som det? Det er ikke noe annet enn ordet Jemegen. Det kan enten være en på trynet eller Jemegen presang. Men Per og Paul, det forteller ingen verdens ting. Men i Østen så har de da en større forklaring rundt ord der de bruker Vishnu, Shiva og Brahm. Jeg aksepterer på en måte de ordene der. I kristendommen så er Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd. De kan helt i orden kjøre der, altså, men det har sin begrensning utifra det jeg mener. Og de bruker jo sånn som logo.
I teosofien så snakker de om disse her 7 nivåer opp til våres universnivå. Altså det som jeg tror selv, og så det jeg jo inne på det, at vi som mennesker som sagt kommer inn, det er ikke ordentlig feil å si det sånn, altså vi som bevissthet, eller rettere med å si, vi stemmer ifra et annet, vi må bare ta det enkelt, vi stemmer ifra et annet solsystem. Der har vi lært å forstå noe. Så går vi over i for eksempel dette solsystemet. Dette solsystemet sitt energiforhold, og de sier til meg solen vår, det er en bevissthet. Det er en opplevelse. Den kjenner ikke vi til. Så vi kommer inn her og går inn i dette systemet på den mest enkleste måten. Vi kaller det på primitivt. Primitivt er en celler vesen. Vi utvikler oss til å bli mer og mer kompleks ut av det på seg, så det blir mer og mer avansert. Du går inn i fisken, og du går inn i dyr, og så videre, og så videre, og du hamner opp til mennesken nå. Dette med, som sagt, følelser og tanker, det har vært med oss hele veien, men det har vært vold som er mer primitiv etter hvert som du har vært et primitivt vesen. Men etter hvert som du blir mer komplisert og avansert for å si sånn, så lærer du å forstå mer hva disse energiene er for noe. Jeg tror det at både energi og disse med følelser, tanker, kjærlighet, ord og kjærlighet, det er noe helt annet enn hva det er. Opprinnelig det er for noe, men vi opplever det sånn som det er, for vi har ikke noe mer forståelse til å kunne forstå hva det er for noe. Men det er som krykke i livet, på en måte, for at vi skal ha måte, noe til å støre seg til for seg, sånn, for å vandre eller utvikle seg på den rette måten. Jeg tror det at visse reptiler, men det var ikke det jeg ville si, men andre menneskelige vesener som i utgangspunktet, de sier det at det virker som de ikke har empati. Jeg kan ha voldsom refleksjon i sammen med en venninne oppe i hjernen med det ordet empati. Jeg sier det er sikkert på sin plass her andre som mennesker. Men jeg tror det at når du kommer opp på et høyere nivå, så ligger det inne i bevisstheten der. Det er sånn innebakt i forståelsen. At det blir ikke brukt på den måten. Det som blir brukt når du kommer opp på et høyere plan, det er logikken, forståelsen bakom hva ting er sånn som det er, og hvordan det skal utvikle seg. Og når på en måte ting på en måte har en retning på hvordan det skal utvikle seg, så må du bare gå den veien der. For å si sånn. La meg si på en annen måte, ord og kjærlighet kan ikke forandre seg, bare på grunn av at vi ikke forstår hva det er for noe. Det er vi som må forandre oss, at vi prøver å forstå hva det er for noe. Du venter litt, men skulle svarte deg på mikrofonen sånn at vi tar opp dette greiene når du får komme inn. Ja, men kjem jeg ned til deg nå, bare gå ned til henne, Helge. Gå bak og så kan du ta, og så snakker du bare rett inn i mikrofonen så han høres. Med de filmene som vi har lagt ut, der har spørsmålet fra salen ikke kommet, og dermed så har jeg investert i en trådløs mikrofon. Bare gi henne den mikrofonen der, så spør du det. Nei, du sa at de har liksom empatien innbakt i bevisstheten. Ja. Og da tenker jeg at du sa at de var mer rasjonelle enn oss, og hadde en høyere intelligens, at det rasjonelle er det viktige. Og da lurer jeg på, mitt spørsmål er, har de kjærlighet seg imellom da, eller er de mer maskiner? Er det det? Nei, men hva skal vi kalle det som maskiner når de i utgangspunktet har telepati, møter seg mye mer, og de forstår mer livsprinsipper enn hva det er med å gjøre. De forstår evolusjon i ting. Vi på en måte ikke oversikt over hva er vi her på en måte. Det er det jeg prøver på å sette inn på en måte, så jeg prøver å snakke litt rundt hva er vi her. Jeg tror det er at etter hvert som vi øker i våres forståelse, så får vi det som sier en større bevissthet, større sjel, som du vil gjerne kalle det sjel. Men etter hvert så øker denne større og større, og de påstår det, da, jeg vil støtte meg litt til det som de sier i Østen, at før eller senere så vil vi også bli et univers. Vi vil være så store at vi forstår dette her. Hva det dreier seg om. Vi vil ha såpass mye erfaring gjennom de forskjellige galaksene ute i universet, og de forskjellige livs
livsforholdet som eksisterer der ute, at vi forstår hva dette bra universet innebærer, hva lærdommen det er for noe. Vi er så vidt begynt på en kjempelange vei, for å si sånn da. Men er teosofi og vediske, du snakket om vediske skrifter, ja. Er det det samme? Nei, altså henger det sammen? Både ja og nei. Okay. Det måtte tog ut av da. Men teosofien i seg selv, i utgangspunktet må vi ikke komme for mye inn på det der, for det dreier seg så langt ut. Det er litt på siden. Teosofien er noe både fra Tibet, og det er fra vediske skrifter, og det kommer jo fra jeg kaller på å si tilbake til egyptologien, men fra Platon og denne tiden så videre. De snakker om store mester, dvalkul og så videre. Så, men vi går ikke inn på dette greiene nå, for det er besiling, ja. Alt for mye besiling, ja. Men jeg fikk så han, eller jeg la merke til han snakket om Astora, demonic beings og demonic technology. Kan du si ja. Mer om det? Nei, altså det er jo... Ja, la meg si det voldsomt enkelt på en måte, men jeg skal ikke gå inn direkte på det som du sier, Anna. Men jeg vil si det på en annen måte. Krokodillen som lever i samme oss, skal vi blande oss med han? Han lever i utgangspunktet i en annen evolusjon. En annen, la meg kalle det verden på en måte. Sånn må du rekne med, det er ute i universet, det er mange andre livssystem der ute som utvikler seg i sin egen evolusjon, så er ingenting med oss å gjøre. Men ingenting i sammen med det gjør, for vi utvikler oss i våres utviklingsforhold til å forstå hva våres opplevelse er på en måte. Jeg går ikke hen og bader sammen med krokodillen. Vi må ikke sammen. Jeg går ikke heller i sammen med aliens der ute. Eller om man kaller menneskesystem eller UFO-fenomen der ute, så er det et helt annet evolusjonsforhold. For de kan ha interesse av ting som jeg ikke er interesse av i hele tatt. Jeg vil gjerne kalle det negativt, men det er ikke negativt for deg, for det er en annen evolution. Det som er positivt også kan... Det demoniske er positivt der. Det er demoniske teknologi og demoniske er positivt. Hvorfor bruker vi de ordene der andre når vi ikke forstår hva du kunne forstå at de lever i en bare en annen evolusjon? Hvorfor skal det være demonisk? Hvorfor skal man bruke negative ting? Men han brukte det der. Ja, han gjorde jo det, men det jeg reagerer på sånne ting som det selv. Det er derfor jeg sier det, jeg tar ikke alt med gode fisk. Så det er ikke demonisk, ok, ja. Nei, jeg kaller det ikke demonisk. På grunn av at du kommer mer gang inn i det religionmessige tolkningene på ting og tang. Jeg mener at ting er mye mer åpent og fritt for hvert evolusjonsforhold til å utvikle seg, sånn at det er behov for å utvikle seg på en måte, uten at du skal si til pluss og minus hele veien i det. At det er vondt, og det er negativt, og det er blitten, datten og så videre. Vi utvikler oss sånn som vi i utgangspunktet har evne til, for å si sånn da. La meg si på en annen måte, ilden har sine kvaliteter til å være ild. Du kan ikke ta ifra ilden sine kvaliteter. Sånn er det med de menneskelige kvalitetene. Vi utvikler oss ut fra de menneskelige kvalitetene. Og sånn gjelder med som sagt, hele universet. Og du kan risikere at sånne ting går langt inn i andre universforhold. Det er litt på silingen, men allikevel interessante ting. Her kommer vi inn på det som... Da de snakker om Deva-rike, du kan si, de sier da at vi har 7 forskjellige fargesystem. Men det er opprinnelig mer hvis du går inn i det der, så vi skal komme tilbake til 12-tallet heller. Jeg forholder mer til 12-tallet, mens teosofierne forholder seg til de 7 tingene. Og da snakker jeg om at det eksisterer noe Deva-rike, noe liv inni da. Her er de tegnet som noen engler. Ok, det er greit nok det, men jeg liker det gode ikke. Men det er greit nok. Det kunne like så godt være runde kuler, alle de andre. Jeg mener det, jeg formindrer det selv, at du kan like så godt kalle det for UFO-greier. Jeg har jo tok en del bilder. Vi har fått opp blå kuler, vi har fått opp gule kuler, noen får noen hvite kuler, og så videre. Sist gang, når Oddmund hadde foredrag, så viste jeg lite kutt tilbake til, jeg tror det var Peru. Det var en som snakket med en annen kar som gikk opp på et høyfjettel, og nå sa han, nå skal han tilbake der han kom ifra. Og mens han sto der oppe, liksom bare vinket til han som hadde den filmen der, så tok han hånden ned på beltet sitt.
situation så blev han bare omformet pludselig til en kugle, og etterpå så fik han foran op i en UFO. Jeg tror sånne ting kan skje, for de sier det akkurat stikk motsatt, det er jo på en måte, det er ikke riktig å si stikk motsatt, altså, men de sier det, de som har fått opplevelser, la meg si inne på soverommet sitt og så videre, da sier de at det er kula som kommer under veggen. Så plutselig manifestert hos seg som et menneskevesen. Jeg tror det går an å komme såpass langt i forståelsen og bevisstheten, at du trenger ikke gå gjennom den prosessen som vi er for meg også på. Men det er bevisstheten vår som er kraftfull nok til å skape det figurative forholdet ut fra det som de har behov til å formidle informasjon til. Det tror jeg også vi før eller senere kommer opp i. Det er vår bevissthetskraft. Skal vi se. Her er viser det i utgangspunktet på denne siden et voldsomt selvisk menneske med sterke farger og med kraftfull fargesetting, rødt sinne med liksom blitt informert om. Etter hvert så dette selvopptattheten forsvinner, og mennesket på en måte blir mer forstandigt, så kommer det inn en slags harmonisetting i det. Og dette som jeg snakket om, at det større mestre og så videre ser oss som et lysfenomen, dette blir bare større og større. Det er det jeg prøver å vise her. Før eller senere så tror jeg vi blir denne kula av ren og bevissthet. Masse. Litt nei, men det er like du inne på det. Her ser du et minadi, da på en måte en totalt opplyst person. Alle, la meg si, fargespillere og så videre, det ligger i et fast strukturforhold. Han har kontroll over alle ting på en måte. Han har altså ikke drives med av opplevelsene. Han, la meg si, han har oversikt over alt jo på en måte. Du, jeg tror på en evolusjon. La meg si på en annen måte, hvis ikke jeg husker deg feil, så tror jeg du er kristen menneske. Ja, ja, ja. Men du kan si det at jeg tror det at det så, hvis vi skal komme inn på det med Gud, så tror jeg Gud er rett og slett evig. Jeg venter litt, vi skal vel satt mikk på deg også. Men jeg tror det at hvis du kommer inn på ordet Gud, så tror jeg Gud har noe mer med at det eksisterer en evolusjon, at det er noe som eksisterer en reinkarnasjon, på grunn av at du får nye muligheter, du har nye muligheter hele veien til å lære og forstå, til å bli en mer forstandig person. Det er ikke snakk om noe helvete eller himmel, det er bare snakk om videre utvikling til hver tid. Hvordan jeg vet det, på grunn av det jeg er overbevist om at det som de snakker under religionen er feil. Det er feil. Hvordan kan du si at alle religioner er feil og at stjernemenneskene er riktig? Jo, på grunn av det som jeg sier på en måte at det er en evolusjon i dette. En videreutvikling. Det er ingenting som stopper det. Ingenting som kan stoppe meg hvis jeg vil til Stavanger eller Oslo eller hvor det er. Og sånn er det med min sjel og bevissthet. Det er ingen som kan stoppe meg om jeg vil ha mange inkarnasjoner eller ikke. Nei, men du føler at alle religioner da går imot evolusjonen og vitenskapen? Ja. Okay. Ja, langt på vei. Men ikke gå inn i detaljer i ting. Ja, ok. Jeg er kristen, men jeg tror på evolusjonen. Ja, men det er kjempe. Jeg synes denne her sammenligningen så jeg fikk gjennom til Sofien er ganske interessant. Da. Kroppen er som en bil, mennesker. Kroppen er som karosserier, øynene er som lyktene, ørene er som dørene, maten er som drivstoffer, armene og føttene er som hjulene, anusen er som eksosen, kjønnsorganene er som gasspedalen. Kjempe. Sjelen er som personen som kjører.
Personen som har gått inn i bilen bestemmer når bilen skal forflytte seg fra A til Å. Sjelen, livskraften, bestemmer når kroppen skal reagere og handle i livet. Bilen stopper når personen går ut av bilen. Kroppen dør når sjelen, livskraften, forlater kroppen. De sa det på en annen måte i det så fint at det kunne trutt at vi har skapt bilen på prinsippet som mennesket er på. Gode refleksjoner, synes jeg. Det som de påstår på en måte, og det er det at det finnes to kjertler i hjernen i teosofien da. Den ene er mer tilknyttet kroppen, sitt energiforhold, mens den andre er mer tilknyttet det som Konrad er inne på, monaden, eller større perspektiv, den større delen av det menneskelige evolusjonen, den største. Altså, jeg vil komme inn på, det er jo hvor en film som heter Avataren. Filmen i seg selv synes jeg er voldsomt misvisende i seg. For avatar, det å være en avatar, det er noe helt annet. Men du kan godt ta den penalkjertelen der, at den på en måte vekkes opp etter hvert, så bevisstheten vår blir større og større. Han får større kraftfelt. La meg kalle mennesket mest som en batteri. Dette er jeg har vært innom det så vidt her tidligere om at det har vært målt så mange milliampere av mennesker. Det er forskjell på menneskene. Hvis man jobber med healing, så er den kraften milliampere mye, mye større enn et vanlig menneske som ikke jobber med healing. Jobben med til å bli et mer harmonisk og balansert menneske, så blir det er jo kraft og mye sterkere. De sier at hjertet er det sterkeste organet i kroppen. Hvorfor snakker de om sjel og det punktet her andre, da, hjertet? Jeg vil komme inn på litt andre ting, jeg vil si senere om akkurat det der greiene. Men vi skal bare gå videre. Det som jeg skal vise er at vi må bare gå fort gjennom det. Her har vi det samme igjen som vi er inne på. Et lite utviklet menneske, etter hvert så du blir mer og mer utviklet i kraftfeltet, i bevisstheten, i forståelse, så øker hele energiforholdet rundt deg. I slutten så er du bare en stor og kraftfull personlighet. Jeg vet ikke hvor mange av dere opplevde det samme. Når Bill Gates ble president, så synes jeg han hadde en voldsom utstråling, en voldsom sterk personlighet. Jeg tror du kan merke sånne ting på forskjellig fra menneske til menneske. Jeg tror dette her har noe med det jeg er inne på, som viser herrene på en måte at noen utvikler mer og mer det essensielle i oss i seg selv. Det som de da, her er de inne på det som jeg viste her tidligere med fargene og så videre, at du selv på en måte er, la meg si, en kristen, han vil meg en gang, han kommer opp på den andre siden, møter Jesus. En muslim vil møte Allah. Ha? Ja. Du må ikke segre meg av. og samme er det med hinduismen også. Han er vel møte enten kristne eller arm eller hva det er for noe. Men jeg må være litt obs på det at vi som mennesker, vil jeg si rett ut, vi blir hjernevasket inn i forskjellige system, forståelser. Og vi vil hele veien møte det som er vårt programmerte for oss å møte og ville forstå. Derfor er jeg voldsomt med meg selv opptoken med å prøve å få inn mest mulig informasjon. Jeg vil ha mest mulig refleksjonsforhold for å prøve å utvikle meg. For det om jeg på en måte har lagt på en måte kristendommen bak meg, så jeg ikke mister noe. Men jeg tok med meg det vesentlige i kristendommen. Det som har litt logikk i. Det der med himmel og helvede. Jeg sier det på en annen måte. Jeg kan like så godt allerede ta det, men jeg tror gjerne jeg kommer inn på det litt senere. Jeg stiller spørsmålet. De sier at mennesker, det skal det helvede hvis det synder gjennom livet sitt. Vi mennesker lever cirka 100 år.
Hvis du læser lidt historie om kristendommen, hva fin var det de gjorde når de kristne Europa? De drev på mennesker til mennesker, mange hundre tusen mennesker. Det var en professor i en historie som snakket om en million mennesker hvor de drevne av kristendommen. Hvis de har drevet mennesker i 2000 år og nærmere en million mennesker, hvor i helvede er det de skal hen? Hvis vi mennesker skal til helvete bare etter 100 år. Jeg stiller spørsmåltegn. Prøver deg litt logikk. Altså, det er for mye tull. Nå kommer jeg inn på... De sier at det er... Vi har noen punkter her i kroppen. Som vi kaller for chakra. Jeg kunne voldsomt godt ha vist først det bildet, hvordan det ser ut på målet, men allikevel når jeg tok opp det her, så vil jeg gjerne mer fortsette litt i det. Det sånne kjerkepunktene sier det at vi har et nær med endetarmen, så har vi dette med kjønnsorganer, så har vi dette med magen, derfor vi har følelser i magen, det ligger kjerke, energiforhold der, vi har dette med hjertet, vi har et i halsen, og det fungerer på den måte som jeg står og snakker på nå. Så her med et i paren, så er et i hodets hjerte. Det er disse 7-tall igjen som kommer igjen da. Men så sier jeg det på en annen måte. Hvis man sier den nederste kjerka her, hvis man ser det som solo, og så neste kjønnskjerka der, du ser det som Markus, og så Venus, hva er det jorda hamner? Det hamner pinene midt i hjertet. Hvis du tenker solsystemet vårt, og så setter det opp etter hverandre i forhold til chakrasystemet, så ser du det at det havner, vårt jord havner midt i hjertet. Er det tilfeldighet? Hvorfor havner Saturn opp i hodekjerka? Hæ? Orion? Og Gloria? Ja... Jeg var inne på det her tidligere, som sagt at vi utvikler oss inne i våre galakser, i våre solsystem. Jeg vil også påstå at det eksisterer liv på de andre planetene i våre solsystem, men det eksisterer en helt annen energifrekvens, et helt annet grunnprinsipp. På samme måte som jeg var inne på her tidligere, fra det periodiske systemet, vi stammer fra periodiske systemet, fysikken også stammer derifra, men det lever i et helt annet forhold, ikke det som jeg gjør. Sånn er det på planetene, de lever i noen av de andre planetene som er her, de har en helt annen kropp- og energiforhold, og det fungerer på en helt annen måte. Om de kommer lenger nå, eller mindre nå, det vil ikke jeg komme inn på i utgangspunktet. For det er helt litt for lite greier på å få bruke det uttrykket. Jeg tror dere skal jo legge merke med at jeg har skrevet tall her oppe, 144, det kjenner du til innen kristendommen. Bare at det står noen nuller etterpå. Men det skal jeg komme tilbake til senere. Skal vi se, jeg tror ikke jeg skal ta det voldsomt enkelt, så jeg vil gå fort gjennom det bare. Våres liv handler mye om dette her. Hva ser vi? Se disse begere. Hva ser dere oppi her i disse begere? Som regel så ser du i utgangspunktet første gang ingenting. Du ser bare disse begere. Men dere ser det. Ja, dere skal kunne se det. Kom, se. Jeg tror ikke det er en pekepinne her. Hva ser dere akkurat over der? Ser dere en nase? Ser dere en munn? Som i utgangspunktet munn er litt åpen der. Og der er en enda mer åpen munn. At det fikk at to mennesker som kikker mot hverandre. Her er surt mennesker som kikker mot hverandre. Enda man surer, der er den bare åpen. Klarer dere å se at det, den strukturen der er paren, så kommer nasen, så kommer munnen, så kommer HG, på den andre siden HG, munnen, nasen. Det er to personer som kikker mot hverandre. Hva ser dere der? Ser dere en gammel dame, eller ser dere en unge pike? Dette er det som vi i utgangspunktet holder på å utvikle seg i. Det som lærer seg til å kunne forstå og se ting som det virkelig er for noe. Jeg vet ikke om jeg skal ta og vise dere den gamle kona. Hun er en voldsom samfjøring i hatten.
Du har pannelykken her. Her kommer øya. Her kommer kinnet. Her kommer nasen. Der er munnen, og her er håret. Unge piken har øyre der. Her kommer kinnet. Eller, ja. Og der er nasen. Og der er øynevipper. Og så lykken. Dere ser det nå? Jeg tror at dette her andre handler om til å leve, rett og slett. Det lærer seg til å oppleve og forstå hva vi ser. Det samme er på så vidt med er dette en kanin, eller er det en fugl? Er nebbe det, eller er det ørene på kaninen? Øyene er på samme posisjon. Den der nede, den jeg klarer mest ikke ta den igjen, altså. Jeg gjør ikke det. Det ser jo ut som en fokul for meg, altså, men det er noe annet også. Men jeg klarer ikke å fange den nå i farten. Mitt problem er ikke nå for tider. De sier det at UFO-fenomener, det er noe nytt. Det er noe som sitter nå i. Noen påstår at det var Hitler selv på med dette her greiene. Men jeg skal love dere det, som sagt, jeg har jo allerede vært inne på det, men det er bort registrert energiforholdet, lysfenomenet, tilbake til 1536 i Norge. Og det er det prest som registrerte. Før i tiden så var det mye prestene, men det var ikke alle prestene som kikket opp over. Så de sier det i den boken der han er UFO i Norge. Og der har de, som sagt, tog notiser tilbake i tid og så samlet på det, og det, for mye av det gamle greiene, det er prester som har notert lysfenomen og skikkelse som ligner på mennesker. Så det er gammelt fenomen dette her med UFO i Norge også. Men hvorfor har det vært kalt for UFO? For det er jo et uidentifisert flyvende objekt. Det er bare litt av en sannhet, men det kan godt hitte det, som man sier på en måte, men allikevel så er det like mye feil, så er det riktig. For det, bak dette energiforholdet, så er det noe vesener bak det, som i utgangspunktet forstår seg mer på hvordan ting, stoffer, materie er sammensatt, enn det som jeg gjør. Vi er et produkt av en serie av mennesker, eller om jeg kaller det utgangspunktet. Jeg tror på min egen del, de sier det at, jeg tror mange av dere har sett det bildet av et foster, nok så i begynnelsen, så likte det både fisken og dyret og mennesker på hverandre, og reker, tror jeg var med i det der. Det er vanskelig å kunne se forskjell på dem, for de er så utrolig like i begynnelsen. Jeg tror det som på en måte gjør det at dette her skjeler seg, det har jeg allerede brennende på, det er at vi eksisterer i det subtile stoffforhold. Det betyr med andre ord det at det stoffet eller partiklene som skaper materie rundt seg, det er ikke så titt eller kraftfullt. Sånn at det i tankene og følelser så eksisterer vi akkurat som la meg kalle det papirer på denne bilen, eller hvilket som er produkt, er det ting blir skapt på papir først, og så etterpå blir det manifestert. Som på en måte fungerer følelsene, tankene, og det mer subtile forholdet. Og årsaken for at vores DNA-struktur får det forholdet, så det får det skyldes til at det vi som individ består av vores DNA-struktur for å bli født. Vi eksisterer på den andre siden. Vi gjør det nå også, men altså nå har vi vært programmert til å lære et liv. Jeg er programmert til å lære å forstå det som jeg sa, som Svein Kåre er nå, det som jeg har opplevd, og jeg har opplevd, og det som jeg vil oppleve for meg for tiden. Sånn tror jeg på en måte, alt fungerer på en måte. Det eksisterer på et subtilere nivå, derfor har jeg jo sagt det her tidligere, på en måte, jeg er ikke debitten tro på The Big Bang, for det fungerer akkurat på samme måte der også. Universet eksisterer på et subtilere nivå, og det har bare manifestert seg i stoffer, strukturen som vi opplever.
Og det eksisterer bare på subtilere og subtilere og subtilere nivå. Alt etter hva du er interessert i å oppleve, og hvor langt du er kommet i bevisstheten selv. Nå skal vi se om vi får vekk denne blå monade som Konrad var inne på. Her sier jeg til Josefine noe av det som jeg prøvde å forklare, hvis jeg husker det riktig. I alt 60 milliarder menneskelige monader. Altså, var det noen som lurte på hvordan kan det ha seg med så mange her, han er på jorda, 8 milliarder? 60. Det kommer, du kan risikere en del av oss som kommer fra noen andre monader, men vi kommer inn i dette her forholdet. Det er 20 milliarder, de kaller det for stråle monader. Og det er over sittere fra forrige solsystem. 25 milliarder av annen stråle monader. Det er kjernen i nåværende solsystem. Og 5 milliarder i første stråle monader, kimen til neste solsystem. Jeg var inne på det her tidligere, at vi stemmer fra et annet solsystem og går inn i vår solsystemlærer, og vi går, når vi forstår dette, så går vi inn i et annet system som ligger enda høyere. Konrad? Ja, vent her litt, Konrad. Vi skulle hatt en helge til, så gitt jeg mikrofonen. Nei, de kommer ikke inn på opptaker. Du skal høres på YouTube etterpå. Det er spørsmålet du stiller. Så bare vent her litt heller med spørsmålet. Vi har hatt et kjempeproblem med at det måtte sitt spørsmål her, og vi kjører filmen på YouTube eller på Facebook, så hører vi ikke hva som blir stilt. Vi hører bare hva som blir sagt. Og dermed så skulle Helge være på plass nå, så kunne jeg ut og så lite i den mikrofonen, men han er sovnet i en larmpass. Nå er han vist på vei hit til deg, så hvis du stiller spørsmålet nå. Hallo? Hallo? Ja, jeg er der. Har du meg? Ja. God dag. God dag. God kveld. God bra. Du, monade, det er summen av så at du har levd flere liv, så det er summen av... Nei da, jeg sa jo... Nei da. Integriteten av personen. Det er den totaliteten av det som eksisterer på denne jorda her, Anna. Jeg ser det mer som så. Men du, det er det jeg sier, at det eksisterer liv på andre planeter, i andre solsystemer. Det finnes 60 milliarder sånne ting som jeg sier, et evolutivt. Det kaller det. At de visste om 57 forskjellige. Hvordan de på en måte har klart å skilje det sånn og komme frem til det talet, det med gudene ved det, har jeg bare sagt. Men jeg vil ikke gå inn og så spekulere for meg i det. Men de visste i hvert fall om at det eksisterer liv ute i universet. Hva sier vitenskapen der til de leide det små partikler, eller bare sier så ensellige skapninger. Det, altså, de ikke tror på det der ute. Det jeg sier på en måte, vitenskaler, men jeg er ikke noe annet enn illuminatiker. Jeg har voldsomt lite tiltro til dem, selv om jeg mener at de er på sin plass. Jeg er nødt til å ha dem for å lage et litt større refleksjonsforhold. Men det sier jeg på en måte kvir meg litt, men kjenner det gjør litt vondt i meg på en måte. Det er den posisjonen som det har fått. Sier de hopp, så skal de andre jo bare hoppe da, på en måte. Hvor mange bøker tror du de kunne ha skrevet der i vitenskapen er hevdet ting, men så viser seg at det var løgn allikevel. Jeg sier vitenskapen er det eneste som er lov til å lyge allikevel har rett. Helt til de kommer opp med en ny teori. Altså, jeg, som sagt, jeg sa, jeg er ikke noe imot vitenskapen, jeg er ikke det. Men de kunne godt hatt en annen posisjon i samfunnet vårt også. Jeg skal kjøre denne filmen her. Ja, han går. Describe what they look like. I could, but it would probably take a whole lot of time. The reason I state that, when I got out in 1989, we had cataloged 57 different species. You have individuals that look very much like you and myself that could walk among us and you wouldn't even notice the difference, except for some of the things that they might be able to go ahead, even in a dark room, and touch an object and go ahead and identify what color that object might be.
They would have a heightened sense of smell, sight, hearing. Situation is that you have various types of what we normally call grays. We didn't call them grays in the military, but you had at least three types of the grays. You had some that were much taller than we were. The unique thing that I'd like to point out for the most part is that the entities that we did catalog were in fact humanoid. Now this created a situation where the scientific community was trying to figure out why that would be the case, because you would expect that if life evolved on other planets, that they would take on some type of other being, so to speak, not necessarily look humanoid or be bipedal such as we are. But apparently, we got quite a few of the species out there that are humanoid in appearance, and that creates a question that yet has to be answered by science. Yes, and I'm, as I call on you, please state the news agency that you were with. Yes, ma'am. Deanne Divis with United Press International. Could you please address the vehicle that there was a drawing displayed of? Why would this vehicle be on display at an air show? What is the power source that you are asserting is going to be so very useful? And how can you determine this vehicle is not something that is being developed, you know, by a government agency? In fact, I think that was the testimony. This is an alien reproduction vehicle, and just to be clear, this means that it is based on advanced anti-gravity and zero-point energy propulsion systems. Those are the propulsion systems. They are being manufactured by a consortium of companies that include Lockheed Martin, Northrop, SAIC, and other corporations. They do have superluminal capacity, in other words, faster than the speed of light capacity. I think Mr. McCandlish and other witnesses, if he's identified, could go into more of the technical physics of it. I'm just a country doctor from Virginia, I tell people. I mean, really? And this is actually what is the reason it's called alien reproduction vehicle, is that it's based on the study of extraterrestrial vehicles, but it is manufactured by human military intelligence aerospace contracting arrangements. And this is very important. It means that we, Homo sapiens, have the ability to access this so-called zero-point field of energy, which is the ambient field of energy from which all matter and energy is fluxing, and can access that energy and generate all the power we need to run this planet without fossil fuels or pollution. Do you have any direct evidence, though, that this, I mean, we're talking about the same government that so appropriately named a snooper program Carnivore. So just because it's named the alien reproduction vehicle, considering the history and the questions that have been existing for such a long time about flying saucers, I mean, do you know, is there any direct reason to believe that this is actually derived from technology? Any of the witnesses who can attest to that? And how would this... a propulsion system, a rocket engine, doesn't necessarily translate into electricity. Can you? Hvor mange presser har du oplevet så mange pressefolk? Når du bare snakker om UFO-fænomenet. Jeg tror ikke her i Norge, at det var så mange pressefolk. Nogle gange så du så på dette her andre. Der ser ting ud i verden, så de siger der i Danmark, så ligger de til. Jeg kan bombe mig i morgen. Ligger 10 år fremfor os i forståelsen om en større forståelse. 10 år. Du trænger ikke 10 år på rejsen til Danmark. Der er jo bare nogle timer. Men altså, de ligger 10 år fremfor os i forståelsen om det snart. Jeg vil lige kjøre en anden film af. Det er samme morgen plus en som Bob Dean. Jeg er utrolig glad i den person der, for han forklarer det for så vidt en voldsom enkel grej måte. Det der grej, men det er et godt refleksionsforhold. Sådan er med alle filmene, så jeg kører her i udgangspunktet. Det er et godt refleksionsforhold, både for mig og jeg tror det for dere andre, og til videre for at også videre forståelse i det snart ting, og så kan det være lidt vanskeligt at forstå. Desværre så er det på engelsk, men de er som sagt mere, de er mere folk ude i verden, og de snakker engelsk. Og så videre. Hvis jeg skal holde på å oversette en del av det som blir sagt, og så blir det så lang en lang tid, så jeg håper dere får med det meste av det som blir sagt i det. Skal vi se.
For 22 and a half years, I served in the United States Army. During my tenure, I was on many occasions asked to serve as the official, unofficial UFO consultant dealing with UFO matters in the areas of my assignment. As a result of my involvement, I was able to ascertain that the United States government knew a whole lot more about UFOs than it was telling the American public. That there was an intelligence involved, that there was a highly evolved technology. I learned that to a degree, we were carrying on a dialogue with this intelligence. We were making every effort we could to acquire this technology and make it part of our own existing technology. We did this, I was told, in the interest of national security. We also had an officially sanctioned deception program. This was in total disregard as to the impact this would have on the individual witnesses and also on their families. This ultimately led to my disillusionment with the program and my involvement in it. I sincerely feel that no government has the right to destroy the lives of the people which it is supposed to serve. While I was in the military, and I got to the point where I was no longer interested in trying to be part of the program and actually was going against the program, and I started to be very open and talking about what was going on, this resulted in every effort being made to try to destroy my military career. I was threatened, and they even tried to force my military retirement, or I could face possible court-martial. These actions failed, of course, as you know. At one point, I even had an individual come up to me, point a gun at my head, and inform me we could have a training accident, and this would end this foolishness once and for all. I firmly believe that those of us that served in a capacity of the U.S. government in some form or fashion, and who were exposed to the truth, we have a moral obligation to the UFO witnesses, the real victims of the UFO phenomena, to expose once and for all this policy and to reveal the truth, and that is, we are not alone in the universe. Robert Dean has a list of credentials a mile long. He served 4 years from 1963 to 1967 at Supreme Headquarters Allied Powers, Europe, the military arm of NATO. He was an intelligence analyst with a cosmic top secret clearance. Well, Don, it began for me in 1963 when I was assigned to the Supreme Headquarters Allied Powers in Europe. I arrived in the summer of 63 and I was assigned to the Operations Division. I was further assigned to what we call SHOC, the War Room, the Supreme Headquarters Operations Center. And at that time, I was given a cosmic top secret clearance, which was and still is the highest level of security access that NATO has. When I was assigned to the War Room, I learned that a study had been initiated in 1961, and everybody was talking about it. They were gossiping about it. And the subject was UFOs, and that intrigued me a bit. When that study was concluded in 1964 and it was published, and I was still working in the War Room at that time, I had access to this document. I had a chance to read it. And having been exposed to it, I must tell you honestly that my life has never, ever quite been the same. Because I read firsthand reports, verifiable NATO military material that indicated that the UFOs were not only real, but they represented something far beyond anything I had ever imagined before. When the study was concluded in 64, they concluded that there were four different groups apparently coming and visiting us. Out of those four different groups, one group looked exactly like we do, so much so that they could sit beside you in a restaurant or in an airplane or in a theater. And you'd never know. And that particular point bothered the military guys a lot. The point being that some of these people from somewhere could be walking up and down the corridors of SHAPE headquarters, or they could be walking up and down the corridors of the Pentagon. One day at lunch, a lieutenant colonel made the remark, he says, "Jesus, do you realize they could even be in the White House?"
And there was a little forced laughter at that point, I remember, because a lot of us over the years have had some misgivings about the occupants of the White House. But the point I'm making is that the idea that aliens could be here in our midst bothered the military, because if you're not paranoid when you go into the service, you're certainly trained very quickly to be so. It's the nature of the military mind, I think, to be paranoid. But that was only part of the story. The shape conclusions in 64 were that there were four groups that we knew of. They were apparently interplanetary. Some very likely were interstellar. They even concluded that some of them could be intergalactic. When I retired in 1976, many of our military people knew at that point that we were not simply dealing with visitations from people from other planets or star systems. They had concluded by 76 that some of these visitors very well might be multidimensional in their source. The evidence that we had collected and the evidence that they had repeatedly demonstrated to us, and that's no accident. It became very clear after a time that there was a program or a process of some kind underway. That they had demonstrated over and over and over again that they apparently were able to manipulate matter and time. Now, this really shook up our scientists. There are a lot of new young scientists in particle physics today who talk about multiple dimensions. There's a young, brilliant young professor in New York by the name of Michio Kaku, who has written a brilliant book called Hyperspace, where they talk about 10 separate dimensions. I'm not enough of a physicist to try to explain to you what a dimension is, but the idea that there could be intelligences from somewhere else, from other dimensions coming and going into our reality. It's been quite a shakeup in traditional science. I guess I speak out openly and bluntly about this because I feel so strongly about it. I violate my security oath every time I speak about it. I do it intentionally and I do it on purpose because I feel so strongly that the American people not only have a right to know the truth, but they have a need to know the truth. The truth, Don, apparently is simply this, that we're not alone, we've never been alone. We are apparently part of an infinite universe filled with intelligent life. I find that exciting. That doesn't frighten me. The shape study concluded in 64 that if they, whoever they were malevolent or hostile, that they could have taken this planet and cleaned it up and eliminated us, turned us into dog food or whatever, a long, long time ago. That the historical evidence indicates that they've been with us a long time, and I've concluded that we had what I like to call an intimate interrelationship with at least one of those groups, the group that looks exactly like we do. And that point is, I don't like the word alien. I don't think the term alien is appropriate at all here. I like to refer to them as family. We're related to them. I think they had a hand in our being here. And I think the time has come where we're about to meet our extended family. It's going to be very soon. And the people are not ready. And one of the reasons I do speak out so bluntly and so openly is if in some small way I can help people get prepared for this. Because I believe that this reality, once we have accepted it and understood it, and gone beyond the fear, will bring about an expansion of consciousness in the human race that will truly help us and prepare us to go out there and take our rightful place in that infinite community of life. Ja, det er mye av det som han sier her støtter jeg 100%. Jeg vil at jeg skal forstå at det finnes leger som har forsket på dette her, de har funnet ting som har vært implantert i mennesker. Men nå, menneskene har fått en, du
kan godt kalde det en liten chips, nogen kalder det der. Men altså, de tog ud et stof, et materie, som ikke kan lage her på denne jorda. Det er noget der, som kommer frem nu i denne filmen, korte filmen. I'm Dr. Roger Lear. Today is October the 9th, 2006. And I would like to take this opportunity to tell you folks who are viewing this the latest in the research which is happening with ANS Research. I'm also very happy to announce on September the 23rd of this year, 2006, we have successfully performed our 12th surgery for the removal of a suspected alien implant. Now, the patient is a female in her late 40s. She has had an object in the third toe of the right foot for some years now. When I first saw the x-rays on this case, they were dated 2004. We have not x-rayed her since until the day of the operation. Now, the patient has had a very rich history involving the UFO alien abduction phenomena, not only involving herself, but also the rest of her family. She presented me with two full cassettes recorded by her father talking about his experiences with alien beings. And finding this most interesting, we proceeded by giving the patient a battery of tests and questions which she successfully completed, complying with our previously set criteria and protocols to become a candidate for surgical removal of this object. We x-rayed her the morning of the 23rd and found that the metallic rod that we had seen in the x-rays in 2006, correction, 2004, this little rod had not only moved up into the joint of the toe, but had fractured into three pieces. Now, we didn't think this would present a particular problem in doing the surgery for its removal, and fortunately we were correct. The surgery went well, and with the use of a C-arm x-ray apparatus, which is was donated to us for this particular use, we were able to successfully remove it. Upon the initial examination, we found that it had fluorescence under ultraviolet light, a sort of greenish fluorescence. We found that it was also encapsulated with a similar tissue to what we found in the 11 previous cases. Metallic objects which were intimately covered with a very strange biological coating, which in all the previous cases seemed to stop the body from reacting to the object within. Now, just prior to the surgery, we used a Gauss meter to see if there was any electromagnetic emanations coming from the surgical site, and we did find that there was a detected field of 4 milligauss. In addition to this, we used a radio frequency detector, and we found two radio frequencies, actually not two, but one radio frequency measured in both the megahertz and kilohertz range. We calibrated these frequencies, and we will be making announcements of a more specific nature at a later date. The results of the surgery and the initial examination of the tissue
will also be in shortly, and we will be presenting this information to you in an update. Also, we expect to appear on Coast to Coast with George Norrie in the near future, as well. Jeg lurer på om jeg skal bare stoppe, men som sagt, det finnes mye forskning på dette her greiene. Ting som jeg kommer frem med, som sagt, så har jeg studert en del mye av disse filmene som ligger på nettet. Og så videre. Jeg vil gjerne vise dere likevel andre ting er også interessant. George Adamski. Jeg fikk lånen på nytt igjen av kom igjen nå. Robert. Ja. Av og til så skal han liksom bare stoppe. Av en eller annen gang. Det er ikke bare en bra bok. Men det viser seg det at når jeg etter hvert som jeg holder på å lese inn, så minner jeg at jeg var riktig inn før, for man valgte går seg. Jeg har en bok, voldsomt interessant, om chakrasystemet vårt. Jeg har en bok som er så voldsomt interessant. Det er Atlantis og Lemur-tida. Finnes inni, bøker innen teosofien. På så vidt teosofien sin vei er interessant. Menneske-energisystem. Interessant. Men den boken som jeg absolutt anbefaler dere, det er sett den egentlige virkelighet. Da er du inne på det som jeg var inne på tidligere med det bildet der av en gammel kone, unge jente. Hva ser du? Hva opplever du? Og så videre. Det er en utrolig bok, det der vil jeg si, utgangspunktet. Det er det som har vært med og så utviklet meg som person til den jeg er i dag. Skal vi se, jeg skal gå tilbake da, jeg ser klokka går, vi er 9:30 allerede, og det der går litt for fort. Skal vi se, ja, jeg vet, hvor mange av dere som kjenner til Yuga-systemet? Jeg har hørt noe snakk om det, det vet jeg for året. De sier det i Østen, at vi lever i gjennom noen tidsperioder. Ja, vi... Hallo? Åja. Oh, åja, vil du det? Ok. Ja. La meg si det på en annen måte at de forteller det litt annerledes enn hva det som jeg på en måte synes ligger noe i. Unnskyld at jeg sier det sånn. Men jeg tror det ligger noe i det at vi lever og eksisterer gjennom fire forskjellige tidsperioder før du på en måte, eller gjennom en, la meg kalle det sirkel bare, før du på en måte, du går inn med et bevissthetsforhold, du involverer deg inn i astrallegen med mentale energisystemer, du manifesteres inn i stoffer, og du går igjen ut av stoffet, og du går opp tilbake til den nye sannheten du er blitt. Forståelsen med å gi gjennom denne evolusjonen. Men så går du på nytt igjen, bare på nye. Med den nye evolusjonen, så går du bare en ny runde. Sånn holder du på hele veien. Og der sier de på en måte at det er noen alder, det lange perioder, 1.296.000 år, er det treta eksisterer i Kali-Yuga, det som er inne i nå. Den eksisterer i 1.232.000 år. Altså de tallene i seg selv trenger meg klype salt. Men det viser på en annen måte at det er ikke bare ett liv det dreier seg om. Det dreier seg på tusenvis av liv. Når vi har tusenvis av liv i en evolusjon og i en millionvis av liv, hva er det livet der, kan du si, er sannheten? God, ingen av det. Det er bare på en måte en slags utvikling alt i sammen. Det på en måte alt er bare en slags opplevelse. Jeg tror også det er på en måte at hvis du tar den sirkelen der nå, da
cirka på 360 grader. 360 grader er jo bare symbol for en totalitet. Det kan levere mange, mange nuller etter det, hvis du alltid, tar eksempel sammenlignet med galaksen vår, så er storheten det 100 000 lysår, altså det blir en helt annen sirkel der, men du kan lage det samme systemet ut av det, men du kan forenkle den ned 360 grader. Nå skal jeg ha et bilde. Dere ser det tallet 144. Det ligger i Kali-juga. Kali-juga er den tyngste perioden som vi utvikler oss i. Det er det jeg vinner på tidligere. Vi er en bevissthet og energiforhold. Før, kan du si på en måte, i Treta-juga, som de kaller det for, der alt var bare energi, på en måte, og der bevisstheten var sterkere enn energien, så kan du risikere det at steiten skar de i og bearbeider med like lett som de gjør med tre i dag. Materie hadde ikke den tyngden, stoffet hadde ikke den påvirkningen på oss. Du kan risikere det at pyramiderne er bygde i Treta-juga. For da hadde vi som menneske bevissthet mye mer, vi var mye mer sterkere i forhold til stoffet. Det som endte vel til, man falt ikke 1000 tonn, og så videre mange tonn, det var ikke så tungt i den tiden da. Det var mest sånn at vi bearbeidet i trener. Og det ble sett opp på den måten, der, det var i en helt annen tidsperiode. Du kan risikere det. For det er sånn de forklarer det på en måte. At vi går inn, som sagt, i stoffer, i den tyngste tider, for å lære at du forstår den ånden, eller den sjelen, eller bevisstheten som er. Hadde jeg bare vært rent energiforhold, et bevissthetsforhold, da gikk jeg gjennom veggen og jeg var bare en person liksom, i ånden og i stoff. Hvordan kunne jeg forstå meg selv? Jeg må manifesteres på en måte i stoffet herandre for å forstå hvem jeg er som person og vesen overfor andre. Likevel så er jeg så bare et område der det var, det var litt god energi, eller det var litt dårlig energi, det var det bla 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 bla. Men jeg får vite hvem jeg virkelig er, og det viderefører min bevissthet, min ånd, min sjel, med å oppleve meg selv, og oppleve andre, som ligger på skjønt og samme nivåer. Vi på en måte går ut av Kali-juga, som de sier, og så går vi inn i en tidsperiode, der vi legger dette stoffmaterie bak oss, der vi kommer opp i en ny sannhet i forhold til den sannheten som vi var når vi begynte å gå runden. Vi har fått en ny lærdom. Sånn kan du se at galaksen vår fungerer på en måte. At vi går gjennom den med forskjellige solsystem. Og utvikler seg i dette greiene. Så jeg sier på en annen måte. På samme måte så jorda. Nede i Afrika så er det en helt annen temperatur der enn det vi har i nord. Det er fire forskjellige temperaturforhold i nord, sør, øst og vest. Sånn kan du risikere det med energiforhold i galaksen også, på en måte. Alt etter hvor du befinner deg i galaksen, så kan det være forskjellige ting. Men vi kjenner ikke til det, men jeg sier det er gode refleksjonsforhold, det jeg reflekterer i nå. Unnskyld at jeg sier gode, men jeg mener i hvert fall det er gode, for du viderefører en større forståelse om at ting kan være på et bevissthetsnivå en helt annen struktur forhold enn det som vi selv er i nå. Ja. Og det er utviklet. Det er bare snakk om at vi er en utvikling av sjelen vår, eller bevisstheten vår, forståelsen vår, hva ting kan være. Skal vi se, jeg skal finne noe om juge, svar, film, gamle bilder, ku. Skal jeg galaksen? Hvor er bildet av den? Ok, jeg skal ta opp den her første da. Det var en kaptein fra Japan. Jeg tror han føg fra Kanada og så over til Japan. Der han møtte en UFO. Han fyker selv en Boeing 747. Og det er det dere ser under denne kjempestore hatten, eller jeg vet ikke, gryta, eller hva man skal kalle det for noe.
I dundatten er det så kan jeg så kan bygge noe sånn som det der greiene. Det er det som han råper din. Han blir også kalt for Bob Dean, som jeg er inne på. Jeg har boka selv hjemme, og den handler om Saturn. Og ringene av Saturn. Og der er den som jobber i NASA. Og han sier det, han var ansatt der han for å studere Saturn. Men han sier det på en måte at de ringene blir laget. Og det er et objekt som ligger framfor det som lager ringene. Og den, det objektet der andre, det er like stor som månen. Men det forfløter seg i et system, alt i sammen på en måte. Det er styrt på en måte. Og da kommer vi inn på det som jeg vinner på Tretajuget. Eksempelvis, ting kan eksistere og skapes i andre forhold, egentlig det forhold som vi lever i selv, det kan vi kalle for Kali-jugan, og den tyngste tider. Det er materie på en måte her, vi kaller det en måte herdømme over oss. Vi må liksom gå gjennom dette og oppleve stoffer. Du kan risikere andre stjernemennesker, UFO-fenomener, de eksisterer i et helt annet strukturforhold enn det som vi gjør. Jeg var inne på det før. Ja, remtraven. Hvis du tenker, jeg vet ikke hvor mange av dere som er kjente med det, at galaksen vår ble før omtalt som stavgalakser. Men han gjorde det. Det var på grunn av det at denne her staven som går tvers over der, gjennom han. Når du ikke kjente det på en måte at han var under. Hvis du da tager den staven der, Anna, og så setter en sirkel rundt her, så får du gjerne 300, du kan se 360 her oppe, så ser du 180 der. Hvis du tager fra centrumet der, og så trækker den ned her, Anna, til det punktet der, hvor tror du hamner henne? Du er utrolig nede med 144. Grad 144. De sier det at solen vår er en, som sagt en bevisst forhold. Du kan risikere det på en måte at vi lever inne i dette solsystemet for å kunne forstå solen sine kvaliteter, som de sier på en måte. Eller det dette energiforholdet kan by på av liv før vi går videre. De sier det på en måte at vi skal utvikler seg opp mot dette vesenet. De kattet det til meg for logo inni teosofien. Med, det samme viste jeg da igjen i kjerkeforholdet som jeg har. Hvorfor skal dette her stemme? Jeg tror på en måte, la meg si, jeg kan vise en litt andre ting jeg på en måte. Dette var Oddmund inne på. De sier at det så du ser her, jorda på en måte er i et energinett, akkurat så spindelnett, noe sånt så der. I dessen her krysser her, Anna, kan du risikere at vi har det så Oddmund snakket om portaler. Ja, curlinger og så videre der. De sier det, hele jorda i seg selv har det samme nettet rundt seg. Jeg tror det at vi lever oppi et, jeg kaller det bare for oppdrettsanlegg, i sammen med andre. Der vi lærer av andre, og andre lærer av meg, på en måte. Vi utveksler ting i mellom hverandre, og reflekterer i sammen. Og støtter hverandre, og egner med hverandre. Men jeg tror ikke vi kommer ut av dette herrene området, uten videre. De har jo, for så vidt for, jeg tror det var på 60, nei, det var 70-tallet, tror jeg det var. De hadde så vidt fått stått litt på 60-tallet. Når amerikanerne påstod at de hadde vært på morgenen, så var det en tysker som fikk
et, jeg tror også de kaller det for plasmaenergi rundt jorda. De kaller det for allandsbeltet, ja. I midt i dette beltet så er det kraftfullt rødt belte. Og det sier de på en måte at det mennesken, hvis vi kommer inn i dette beltet der, er det så stor sjanse for at vi ikke overlever. Hvordan i dumdaten kunne amerikanerne komme til månen uten at de beskytter seg på dette området? Det er et godt spørsmål, så de ikke vil gode heller svare på. Men de sier det at vi har ikke teknologi enda skikkelig til å komme til Mars. De vil plante Mars, men de kan sende de kan sende maskiner og alt mulig sånn som det, men jeg tror de har et problem når det gjelder mennesker. Det er noen bøker som forteller om dette her andre greiene og belter. Det de sier på en måte at dette burde sett opp for at vi som primitive individ ikke skal få lov å komme ut i solsystemet og lage helvede der også på en måte, sånn som vi lager det her på denne jorda. Men at vi skal utvikle oss opp til forståelseforhold. I teosofien også, så er de inne på det blant annet. De snakker om radioaktive ting. De sier det på en måte at vi skal utvikle oss opp og inn i dette greiene, for radioaktive ting er ikke farlige i utgangspunktet, men det er kun farlige for mennesker. Nå er jeg inne på det som jeg allerede var her tidligere, inne på periodiske systemer. Vi kan få en helt annen kropp som bygger på helt andre ting. Jeg så en film om en geolog i Schweiz, som opplevde UFO-fenomener. Den UFO'en der, for så forteller han en historie som kort, han ligger på nettet også. Han ligger på, han skal tro han skal ligge på UFO Rogaland sider. Og det var det at når den lufta seg, så hadde UFO'en også noen, eller man kaller det eksosgreier, men det er eneste måneder kan forklare det på. Men nok om det, når den lufta seg opp, så fikk han personen der han stor brandskader på brystet. Han følte seg utrolig utmattet. Og da han endelig kom til sykehuset, og de begynte å undersøke han, så sa de det at du ble utsatt for radioaktive bestråling. Og det sleide han med i voldsomt lang tid med oss videre. Men det viser bare da på en annen måte at disse energiene har vært i sving. Jeg kan jo bare vise det samme. Det her ser du galaksene på en måte, og dette nettet og så videre, som vi lever inne med energier og så videre. Men de sier jo det, måte at dette er en slags bevissthet. Hele universet. Skal jeg gå tilbake uten å lage for meg helsikken? Jeg vil også gjerne, det er så mange ting jeg vil tog opp her, Anna. Men jeg kan godt gå inn på det her. Jeg sier det at i min refleksjon nå for tider så ligger det 12 nivåer, men inni i hvert av de 12 nivåer så ligger det igjen manifestert 12 forhold. De samme 12 nivåer så er det, de går inn i hvert enkelt nivå oppgjørende. Sånn at du på en måte kan si, du kan leve inni i følelseleget, men du kan bruke en stor bevissthetskraft som stemmer ifra universet, eller hvor hen. Du kan kalle det for monaden, eller du kan kalle det for en av gudene sitt nivå, men du kan også bruke det laveste av det lave, for å si sånn, oppføre deg som et dyr. Så hver av de nivåer der han oppover, kan du trekke ut og utvikle deg til det bruke det største kraftfeltet, for å si sånn da, forståelsen. Og dermed så sier jeg, når du ganger 12 ganger 12, så får du 144, og hvis du da lever på det høyeste nivået og det høyeste refleksjonsforholdet inni det, så er du gjerne oppe i det bevisste forholdet som solen eksisterer i galaksen vår. Det refleksjonsforholdet som jeg kommer frem til med å holde på med dette greiene, nå vil jeg legge inn, ikke gå inn i alt det her greiene som jeg har lagt opp, men jeg skal vise dere noe annet som er litt interessant. Skal vi se hva jeg har da? Vertikan, Pentagon.
Dette er bildet av Pentagon. Hvis du tager den linje der, trækker den op, så er det 360 grader der, og trækker den ned igen til 180, så har du en linje herinde, så går ud til 144, ej på 252 grader. Hvordan kan jeg komme frem til 252? Med her et meditationskæde, så Østen bruger, så er 108 kugler. Hvis du plusser 144 med 108, så får du 252. Hvorfor pokkeren er dette avbildet inn i Pentagon her? Det er det samme ting som jeg vinner på. Det samme finner du inn i Vertikanen. 360 grader. 144, 252, de har jo noen andre med her. Jeg vil ikke spekulere for mye i det, for jeg har ikke noe direkte svar. Det kunne trykt å være 45 grader og enda litt større. Men vet de om ting som ikke vi kjenner til enda? Jeg er redd for det. Ja, ja. Jeg vil ikke uttale meg mer, ikke? Jeg synes i hvert fall det at den refleksjonen med at vi er en vi lever i en utvikling med bevisstheten vår, med forståelsen vår, at det ligger noe i det. Men nå vil jeg gjerne bare at dere kan komme og bombardere meg med spørsmål og grille meg, som jeg sier, så må Helge følge med, ikke? Så vil stille spørsmål, så leverer vi mikken sånn at vi får det inn på opptaket. Er det noen som har noen spørsmål til meg? Helga, følg med. Jeg har ikke noen direkte spørsmål, men... Ta mikken. Ja. Sånn som den sirkelen, den... Skru på mikken. Vi må høre deg. Er det lyd nå? Ja, det er lyd. Den sirkelen som du holder på med... Ta den i moen. Den sirkelen som du holder på med, ja. Den er jo egentlig ganske interessant når du ser innenfor den matematiske verden og den biten innenfor fysikkens verden. Da blir den jo kalt enhetssirkel. Ja, stemmer det. Og det ideelle... Men hvis du setter den motsatt vei, altså at du speilvender den, ja, og ja. Går i... radianer, ja. Så de regner da i. Så hadde det vært interessant å se litt på hva tal du da egentlig får. Men... Du kan si det at hvis du ser skaperverket, så sier det at du skal ta en sjøen akkurat stedet motsatt. Ja. Men det som er så interessant med det, når du er i enhetssirkelen, så går jo det an å sette over svingninger. Sånn som kosinus, sinus-svingningene, ja. Hyperbolske svingninger, og så videre, og så videre. Og da begynner det å bli litt spennende. Ja, det er spennende, dette. Ikke så veldig flittig i matten, da, men jeg ser i hvert fall en stor sammenheng. Ja, ja, jeg er heller ikke så flink i matten, men jeg ser en sammenheng her, og en større forståelse. Men jeg ser jo det på en annen måte. Og det er det du kan risikere, at det våres gudeforhold, hvis vi skal bruke det uttrykket, for bare for å snakke om ting som vi kjenner til, at det kan bare være en grad av denne sirkelen. Det eksisterer 359 andre gudeforhold med en helt annen virkelighet, men med den samme sannhet. Du kan se det på en annen måte, du kan risikere at vårt univers er bare en av denne her graden i sirkelen, men det eksisterer 359 andre universforhold. Du kan risikere at hver grad er 360 dimensjoner i seg. Det kan være 360 sirkler utover, det kan være 360 sirkler innover. Det er kun en evighet prinsippforhold som er på gang. Det er ingenting, vi bruker uttrykk, ingenting, er noe. På grunn av ting skapes av ting. Det har aldri vært en begynnelse, det kommer aldri til å bli en ende i dette, men det vil jo hele veien være en utvikling.
en forandring på måder ud alt ud efter hvad bevidstheden trænger at opleve for at videreføre sig til en større og større og større forståelse. Den gang du begynder at reflektere ind i de sådan ting, og så sanser pludselig det, at det er ikke noget plus og minus længere, men det er bare et oplevelseforhold. Men det bliver plus og minus den gang jeg på en måde, men ikke forstår noget. Så bliver det plus og minus ud af det. De siger det på en anden måde i Østen, og det er det, hadde vi forstået virkelig, hvilken smerte er for noget, så det hadde vi ønsket det velkommen. For du vokser så utrolig mye til å gå og oppleve smerte. At du sparer i utgangspunktet mange liv, sier de på en måte. Men jeg skal være den første til å innrømme at det er tøft. Men det er på grunn av det at jeg ikke forstår. Hadde jeg forstått, hatt en større forståelse av det til å oppleve smerte, så hadde det ikke vært tøft. Og da hadde jeg ikke syntes det var gildt på grunn av dette her vekst jeg på. Jeg forstår det. Det er ikke så du går på en skole. Det er jo bare en videre utvikling. Jeg sier det jo på en annen måte at de snakker om karma og reinkarnasjon. Jeg sier det på en annen måte at det at man lever er fordi man mangler erfaring som man opplever i livet. Livet byr på det som man må lære og forstå seg på. Det har ingenting med gammel karma fra tidligere liv, men mangel av forståelse som man ikke har fått med seg fra tidligere liv. Livet er til for at bevisstheten skal lære å utvikle seg slik som man utvikler seg med å gå på en skole eller på en utdannelse i skolesystemet. Slik er livet også gjennom reinkarnasjonsprosessen. Jeg trenger ikke tykke det på nytt igjen. Dermed så kommer vi inn på det, hva opplever jeg her og nå? Og hvorfor opplever jeg det her og nå? Jeg var inne på det her tidligere med mine gamle damer. Kommer inn på det, hva forstår jeg og hva ikke forstår jeg av dette med livet. Men det er grunnen litt interessant mange ganger, synes jeg. Eller jeg synes det er like mye fortvilende. Og det, de snakker om at kunsten å lure seg selv, når det gjelder UFO-fenomen, hva kan det være for noe? Men det er få som snakker om at kunsten om å lure seg selv når det gjelder vitenskapen. Det skal du liksom bare svelge til enhver tid, og bare akseptere. Akkurat så er det Big Bang. Jeg bor inne på at nå, hvorfor jeg ikke tror på det. Jeg tror universet eksisterer i forskjellige subtile nivåer. Det er på en måte universet på en måte manifesterer seg i de forskjellige stoffforhold som vi trenger for oss å utvikle oss i. Jeg sier det på litt annen måte, og det er det at Einstein var for så vidt jeg var inne på det. Han sa det på en annen måte, og det er det hvis en mus betrakter universet, vil universet forandre seg. Det som han er inne på, det er noe av det som jeg sier. Jeg tror det at universet manifesterer seg ut fra mennesket sitt bevissthetsforhold. Universet forandrer seg i forhold til det bevissthetsforholdet som betrakter universet. Derfor kan stjernemennesket være ikke også på et lite sånn, lite overfor forsvinner med et lite blink. Sånn så det er en helt annen bevissthet. Det er en samklang med universet på en måte. Og det her kraftfelt, så de forfløter seg på samme måte som vi gjør de drømmene på en måte. Du kommer inn i en helt annen verden enn det begynner å kalle UFO-fenomenet for tyngdekrefter og energi, motorer, jetmotorer, hva er det for noe? Jeg skal godt være med på at det kan være noe i det, men jeg tror ikke det er hele sannheten. Men jeg tror det er så han i Østen på en måte, vi har hatt en liten filmsnutt om det, at det eksisterer på forskjellige nivåer. De sier det at det finnes UFO-fenomen i det som jeg kalte for harmoni, eller det buddhiske området, en god vilje. De kaller det for god karma, på en måte. Jeg tror det at det nivået der er ikke så utviklet som det nivået som vi kaller for en monadebevissthet. Men vi har tre store krefter, jeg skal komme inn på det nå. Jeg var inne på det med avatar.
Og den filmen Avatar, så er kun i utgangspunktet bare søppel i forhold til det som opprinnelig er Avatar. Hele filmen bare søppel. Det finnes tre store prinsipp, sier de. Vi er inne på treenigheten. I Østen sier de det er Vishnu, Shiva og Brahm. Brahm er vårt univers. Shiva er mangfoldet, ødeleggelse og opprettholdet, dualitet. Når da inne i dualiteten, det er dualitet av alt, alt, absolutt alt, til og med UFO-fenomenet eksisterer. Mens reptilene stammer derfra, tror jeg. Alt i samme stammer derifra Shiva-aspekter. Den grunnkraften der. Det til å bli en avatar, det er det at du Shiva på en måte, vi er jo stammer fra dette her. Vi manifesteres inn i stoffer, i våres livsopplevelse som mennesker, gjennom hele det som er inne på, gjennom planteverden og gjennom fisk og dyr og alt, og alt kommer opp til mennesker. Men det som er en avatar, det er det som vi utvikler oss til. Det er den, la meg kalle det på den måten, det er gullroten som henger framfor oss. Det er den store bevisstheten som ligger framfor oss, og som vi skal bli en eller annen gang i fremtiden. Og det stemmer fra Vishnu, sier de. Uansett om det er UFO-fenomen, eller hvilket som er livsforhold i universet, eller i andre universgeiser, så er dette Vishnu-systemet alltid akkurat så gullrote som henger framfor. Det er det som det største det kan bli en hver enkel ting, sier et evolusjon-utviklingsforhold. Og da har det ingenting med krig å gjøre. Men det har noe med til hvert et stort vesen. Så har kontroll over det som det har opplevd. Og det kan gå inn og frem og tilbake gjennom alt det som det har opplevd. På samme måte som vi lærer å gå på skolen, der du lærer å bygge hus. Du kan bygge mange hus, kjenner du prinsippet. Du kan lage mange forskjellige biler, kjenner du prinsippet. Du trenger tegningene. Du flytter ikke på bilen når du kan bare flytte på tegninger og så bygge den en annen plass. Sånn er det med oss også den gangen vi ble tognet opp i en UFO. Du flytter ikke på denne tunge kroppen når du kan flytte på astrallegemer og mentallegemer vår. Det er like mye sannhet det. De sier det om de store mestrene. Når de forflytter seg, så setter de seg ned på en måte. Det virker som de sovner. Du får ikke kontakt med dem. Men da har de vært ute på astralreiser. Og det andre som kan bekrefte at de har vært der og der og der. Men de har sett personer så det her, for eksempel. For det ser ut som han sitter og sover. Jeg tror, personlig selv, så tror jeg det er litt nærmere sannheten. Når det gjelder det at folk blir på en måte tognet opp i UFO'en, det er det astrallegeme som er like mye også, så er jeg som står her andre. Det blir tognet opp, og de går gjennom de forskjellige tingene, men det skjer på et helt annet plan. Men selvfølgelig, jeg skal ikke benekte det, det er ikke noen som har vært med i stoffet, men jeg tror det er pågående, ja, sånn som Billy Meyer og han, George Adamski og mange andre, jeg tror de kan ha vært med dem, men jeg tror det meste, så jeg sier, de jobber mer med tegningene, det som jeg kaller da astrallegemer og mentallegemer, mer, det liksom er bilindustrien også, de trenger ikke flytte hele bilen hvis de kan bygge en annen industri i en annen plass, og så bare har man tegningene. Det er noe av det samme prinsippet, tror jeg det skjer. Men jeg tror mest av det, nå ser jeg klokka er 9:55, så jeg tror mest jeg vil bare runde av, og så får jeg si til lykke til videreføringen av bevisstheten, forståelsen. Tusen takk for meg.